President. God infrastruktur er en forutsetning for at næringslivet skal bli værende på Vestlandet. Men det er klart flytting av norsk industri til andre deler av verden vil være den enkleste måten Norge kan bli kvitt sine utslipp på. Så for produksjon av ferrosilisium, aluminium og andre innsatsfaktorer som vi trenger for det vi omgir oss med, der har andre land i snitt 3 ganger mer utslipp enn der vi greier å produsere tilsvarende material for her i Norge. Og en sånn flytting vil i tilfelle føre til en forverring av de globale utslippene. I tillegg så vil en flytting også bremse opp teknologisk utvikling og som vi har god hand om her, og for ikke å snakke om arbeidsplasser som går tapt og skatteinntekter som ikke vil komme inn i statskassen. Er statsråden enig i at dette er en kortsiktig måte å kutte utslipp på? Statsråd Nygaard. Ja, president. Jeg er litt usikker på om jeg oppfattet spørsmålet riktig. Jeg er ingen tilhenger av at vi skal flytte ut norsk industri, hvis det er hensikten skulle med det skulle være at vi skulle kutte klimagassutslipp. Tvert imot så ønsker jo denne regjeringen vekst i industrien vår. Vi ønsker å legge til rette for grønn industri og flere industriarbeidsplasser. Så jeg er jo enig med representanten i at det er det vi skal legge til rette for. President, jeg er veldig glad for å høre, for god infrastruktur er en forutsetning for at vestlandsindustrien skal holde frem med å være der han er. Samtidig så er det sånn at dagens transportbærere, altså ferje, hurtigbåt og fly, i tillegg til bil, står for enorme årlige CO2-utslipp, som strekket Hordfast representerer. Disse vil bli avløst av rullende elektrisk materiell når Hordfast kommer på plass. I seg selv så vil det føre til en dramatisk reduksjon i forbruk av energi på tilbakelagte personkilometer. Er statsråden enig i at det ikke bare er CO2-utslipp på sikt som må tas med i vurdering om hvorfor Hordfast er et bra prosjekt, men også reduksjon i forbruk av energi for trafikken som skal gå langs kysten, bør være med i beslutningsgrunnlaget? Statsråd Nygaard. Ja, president. Mitt inntrykk er jo at argumentene er litt ulike, litt avhengig av hva man mener om prosjektet Hordfast, og som vel flere har vært inne på i debatten, så er det ulike standpunkter knyttet til hvor godt dette prosjektet er, både knyttet til klima og natur. Men man må jo se på helheten når man gjør vurderinger, men min agenda er ikke primært å plassere Hordfast i noen kategori, hverken som miljøfientlig eller spesielt miljøgunstig. For meg så handler det, som mange andre infrastrukturprosjekter, om mobilitet for både mennesker og næringsliv. Det som er vår agenda er jo å gjøre de store prioriteringene, og da vil jeg nok også advare litt mot å si at enkeltprosjekter, hvis det ikke nå kommer, nærmest skulle medføre at vi avvikler industrien på Vestlandet. Det tror jeg ikke noe på. Vi må gjøre prioriteringer som står seg over tid, og så vil det jo også være sånn at hvis et prosjekt nå ikke kommer i MTP-en denne gangen, så betyr jo ikke det at man har skrotet et prosjekt for evig alltid.